Det var jo bare de gode formålene med nazismen som kom fram, selvfølgelig. Soldater var det vel, rent sagt, vi skulle bli. Det var vel det de skulle prøve å omvende oss til, å bli gode nazister, egentlig. Var vel på Grini i et par måneder før jeg ble overflyttet til Jugendabteilungen. Jeg var 18 år da jeg var på Jugendabteilungen, da jeg kom inn der. Jeg var 17 år når jeg var på Jugendabteilungen, og hadde mange interessante opplevelser der. Tyskerne ville ha, de ville prøve å gjøre oss om til soldater også. Formålet med Jugendabteilungen var jo egentlig begynt allerede i 1943 for oss å utdanne fanger til soldater, faktisk. Vi skjønte jo det at de gjerne ville at vi skulle melde oss til tjeneste. Det de prøvde på var jo å lokke med at vi kom ut da. At vi kom ut fra Grini, og så da kunne vi få gå til militæret i stedet. Formålet var også å forme oss unge til å bli gode nazi-ungdom. Det var vel formålet. Det var en sånn seleksjon av fanger. Alle var jo under 22 år der, og oppholdt seg i grunnen mesteparten av tiden ut i ytre leir, for å si det sånn da. Da vi først kom på Jugendabteilung, så var jo i grunnen vi isolert da fra de andre. Jeg bodde i tredje etasje, i sånn oppunder taket der. Dagen var jo innrettet med arbeidet om formiddagen og diverse militære øvelser, pluss nazi-historiens opplæring da, utover ettermiddagen. Og spesielt var det jo mye snakk om jødespørsmål og måling av hodet, lengde og bredde og den slags ting. Og så var det vel en som leste litt ut av en bok om raselære. Det var langskalle og bredskalle og ditt og datt. Det var jo jøder og det drev seg om det der.
grunnlaget for undervisningen på den tiden var jo Mein Kampf. Den var jo en lærebok i nazisme da. Den boken ble det lest fra der i, og det var, ja. Jeg tror vi fulgte ut et spørreskjema en gang i tiden vi fikk, og vi hørte aldri noe mer om noen resultater av hva de fant ut av det. Vi måtte fylle ut et skjema, husker jeg. Som fange da, når du satt der, så kunne du være ærlig og si din mening. Eller du kunne svare et svar som du visste ville glede fangevokteren. En vanlig dag på jugendavtalen, den var mye mosjon, idrett. Ja, det var mye sport. Vi hadde jo løping og spilte fotball. De som var i jugendavtalen, vi hadde visse fordeler, altså. Vi hadde en fin løpebane langs det elektriske gjerdet der, hvor vi par timer var ute og trente, da. Ja, vi hadde jo det, som sagt, litt friere forhold da. Det likte jeg veldig godt, og de fleste gjorde vel det, tror jeg. Så vi trenet vår fysikk, det var det dreide seg om. Og det var tydelig at det var jo en del av vår fremtid som skulle inn i det militære. At vi var fysisk skikket. Det var vel baktanken med det hele. Av og til så fikk vi veldig rikelige porsjoner middagsmat, altså. Maten var jo sentral, for det var jo det, var det vi tenkte mest på. Først skulle du være i fangenskap, så kunne vel, var vel et av de bedre stedene det, da. Ellers så satt en jo der og spilte kort, og hadde et selskap med hverandre, til det ble slukket lyset 10:00 om kvelden. Og da flyttet vi oss gjerne ut i gangen, og så spilte litt sjakk der ute på. Og gjerne litt bridge også. Det var jo helst litt positivt med det å bli opptatt i jugend. Om morgenen så var det oppstilling og diverse militære øvelser. Mye marsjering. Augengrader, aus. Livslings. Det var som om du var på en rekrutskole nærmest. Stod på linje, og da skulle vi snu oss her og der. Og vi hadde vel spar, tror jeg, som i stedet for gevær, altså. Spaden opp og spaden ondt. Det var mye tyske kommandobegrep som ble printet inn da. Det var hinlegen og
hupfen og... Innleggen av, opp og ned og sånn. Og det var en som segnet om der, og det var såpass hardt, altså. Gutt fra Telemark, husker jeg, han datt om der. Og så når vi lå nedi, da, så hendte det jo at de løp over oss med, og tråkket på oss med sånne jernbeslåtte støvler. Da. Det var noen riktige sadister, og de var norske, de. Oppgaven hans var jo ikke å ødelegge oss, de skulle helst bygge oss opp. Olsen, han ble hentet inn for å være sjef på jugendavtalen. Han var jo for vår alder omtrent. Han var jo bare drøye 20 år, tror jeg. Og han var, som sagt, vår sjef. Da han kom og ble introdusert til oss av en eller annen Gestapo-mann fra Victoria Terrasse, som fortalte at han, Olsen, han var norsk, han snakket norsk og tysk, og at han var en mann vi burde følge med. Han var jo sjefen vår da. Han var en unterscharführer og hadde vært på Østfronten og blitt såpass såret at han ble sendt hjem, og så fikk en ny jobb som sjefen for Jugendabteilung. Han var vel en ivrig nazist, egentlig, da. Hans oppdrag var å lære oss ikke bare tysk, men tysk mentalitet eller tysk tankesett. Det gikk rykter om et par stykker hadde meldt seg til krigstjeneste. Ja, de ble jo, slapp jo ut av Grini, men det gikk vel sannsynligvis en verre tilværelse i møte. Det er jo ikke sikkert om de kom hjem fra den turen med livet i behold heller.